Lørdag 7.9.2024 ble den tiende utgaven av hinderløpet Tøffest arrangert i Holmenkollen. I strålende sol og opptil 24 grader var det nesten 3000 som fullførte løpet. Eliteklassen for kvinner ble vunnet av Sara Bäckström. I herreklassen var det Martin Bäckström som vant. Løypa var 8 kilometer lang og hadde 29 hinder innlagt. Det avsluttende hinderet var å løpe opp unnarennet i Holmenkollbakken. Neste års arrangement går lørdag 6. september 2025.